På skjærtorsdag innleder vi feiringen av påskens hellige triduum. Og vi minnes og feirer denne dagen særlig innstiftelsen av nattverden, men også av presteembetet, av det ministerielle presteembetet. Uten prester, ingen nattverd. Og i messen denne dagen så leser vi den eldste beretningen vi har av en nattverdsfeiring i kirken. Og den finner vi i Paulus første brev til korinterne, hvor han skriver: For jeg har mottatt fra Herren det jeg også har gitt videre til dere. I den natt da Herren Jesus ble forrådt, tok han et brød, takket, brøt det og sa: Dette er min kropp, eller dette er mitt legeme, som er for dere. Gjør dette til minne om meg. Så leser vi fra evangeliet etter Johannes, den eneste av de 4 evangelistene som ikke direkte snakker om innstiftelsen av nattverden. Det kan virke litt pussig. Men vi leser evangelieteksten om fotvasken. Og vi vasker også føttene til 12 mennesker i menigheten denne dagen. Men hvorfor leser vi beretningen om fotvasken? Vel, den peker faktisk både imot innstiftelsen av nattverden og av presteembetet. Fra det gamle testamentet, fra både 2. og 3. Mosebok, så vet vi at Moses befaler Aaron og hans sønner å vaske seg før de ikles prestlige klær, før de skal frembære offer i helligdommen. Så fotvaskingen skaper nå en bro og sier noe om at Jesus nå innstifter et nytt presteembete for den nye pakt. I tillegg sier fotvasken noe essensielt ved selve nattverdsfeiringen. Jesus kommer til oss i brødets og vinens skikkelse, ikke bare for å bli tilbedt, men for at vi skal motta ham. Og ikke bare for at vi skal motta ham, men for at vi skal kunne bli lik ham. Han kaller oss til tjeneste for nesten. Vi mottar velsignelsen, og vi sendes ut med ordene: Gå med fred, messen er til ende. Med andre ord, gå ut og vær det dere har mottatt. Så fotvasken denne dagen peker både mot innstiftelsen av presteembetet og innstiftelsen av nattverden.